La oss si at vi hadde en strekningsfunksjon som så ut som det her. Altså vi har strekning på y-aksen, tida på x-aksen, eller vi kan godt kalle det for t-aksen. Vi har en graf som viser posisjonen som en funksjon av tida. Vi ser her at posisjonen øker, og så stopper den opp, og så går vi litt tilbake, og så stopper vi opp igjen, og så går vi litt fremover igjen. Vi kan tenke oss det. Og vi vet at jo brattere denne kurven her er, jo raskere går det, jo høyere er hastigheten. Når vi har gått opp hit, vi går senere og senere, og stopper opp der, så er hastigheten lik null. Fordi vi er på toppunktet her på strekningsgrafen. Og så går vi ned der igjen, og så stopper vi opp igjen, der er hastigheten lik null, og her stiger hastigheten mer og mer. Og her er den høy, og så går hastigheten ned igjen. Så hvis vi er interessert i å finne ut av hva er hastigheten i ett punkt her? Vi vet at på toppunktet her så er hastigheten nødt til å være lik null. Og i bunnpunktet her så er det nødt til å være lik null. Og kanskje det er null på toppen her også. Men hva med det punktet her? Hva er hastigheten akkurat der? En måte å nærme seg svaret her på er å tenke at ok, vi tar utgangspunkt i det punktet der. Og så regner vi gjennomsnittshastigheten i et lite intervall som er bort hit. Og av historiske grunner, litt sånn tradisjonelt her, så kaller vi denne avstanden, ekstra avstanden, for delta t. Og det må en tenke på som et symbol. Det er ikke delta gange t, det er et navn med to bokstaver, delta t. Så vi tenker oss at vi ser på et nytt punkt som er litt lenger frem i tid. Og den avstanden i tid, eller det tidsintervallet, det er delta t. Et lite øyeblikk, kanskje. Så vi har et vilkårlig tidspunkt. Så finner vi et nytt tidspunkt som er litt frem i tid. Og antall sekunder frem til det nye tidspunktet, det er delta t, antall sekunder. Da får det nye punktet en verdi på t pluss delta t. Og strekningen, eller posisjonen, ved denne tida t pluss delta t, den har vi her oppe, den må jo være lik s av t pluss delta t. Så nå har vi de to punktene, fire verdier. Nå kan vi finne gjennomsnittshastigheten mellom de to tidspunktene, fordi vi kan tenke oss en rett linje som går gjennom de to punktene. Så det er rett og slett stigningstallet til denne rette linja som vi nå har lyst til å regne ut. Og det er jo denne forskjellen i langs strekningsaksen delt på forskjellen i tidsaksen. Og så strekning delt på tid. Og forskjellen i strekningsaksen, det må jo være den posisjonen her minus den her. Det er lengden på det intervallet mellom. Så det blir s av t pluss delta t minus s av t. Så vi kan sette det her opp i et regneuttrykk. Vi har dette delt på den her. Og det her, det må være uttrykket for gjennomsnittshastigheten fra det punktet der til det punktet der. Det er stigningstallet til denne rette linja her. Men vi er jo interessert i å finne hastigheten akkurat i det første punktet her. Og hvordan kan vi klare det? Jo, vi kunne tenke oss at delta t blir mindre og mindre. Hvis vi flytter det ekstra punktet her, hvis vi flytter det nedover og nedover, så vil vi se at denne røde linja, den vil dreie, og så vil den etter hvert bli tangenten i det punktet her. Kanskje noe sånn. Men vi har ikke lov til å dele på null her. Vi kan jo ikke sette delta t lik null, for da får vi jo delt på null her.
Og det går ikke. Så måten vi kan løse det på, det å se på det her som en grenseverdi. Og se hva går dette uttrykket mot når delta t går mot null. Og da, det kan vi skrive på den måten her. Lim delta t pil null. Delta t skal gå mot null. Lim, det betyr grenseverdi. Så hva går dette uttrykket mot når delta t går mot null? Og vi vet da at siden t-en her, den er valgt helt vilkårlig, så har vi funnet et uttrykk for farta for en vilkårlig t, eller for et vilkårlig tidspunkt, som en grenseverdi. Så vi har den her. Og det som er veldig fint nå, det er at dette uttrykket her, det er jo faktisk akkurat det samme som den deriverte av S. Og det er veldig, veldig fint. Og det er et veldig kraftig verktøy, denne tankegangen her. Det betyr at hvis vi kjenner strekningsfunksjonen, som er en funksjon av tida, og ønsker å finne en funksjon for hastigheten, så trenger vi bare å derivere strekningsfunksjonen. Så får vi hastighetsfunksjonen.